President, bare noen korte kommentarer på slutten. Når det gjelder samisk film og den satsingen i Norge, så er vi opptatt av at dette tilskuddet videreføres. Og selvfølgelig at de da kan nytte de midler til både spillefilmer og det som er nyttet til serier. Det er et svært viktig tiltak. Bare en kort kommentar når det gjelder dette med Cinemateket, siden de har vært så veldig fremtredende i denne debatten, og en del av dette forliket som noen opplever og mener at det er en sterk korrigering i forhold til det som har vært regjeringens sitt forslag. Det har hele tiden vært regjeringens forutsetning at staten skulle videreføre sitt ansvar for å finansiere driften av Cinemateket. Det har aldri vært aktuelt å trappe ned på virksomheten eller svekke dette tilbudet. Cinemateket i Oslo, og jeg understreker Oslo, er en flott institusjon som gjør en glimrende jobb for å holde filmhistorien vår levende. Vi har ikke gått inn for å avvikle Cinemateket i Oslo, men likebehandlet det med de andre cinematekene rundt omkring i landet. Og både fordi det vil likestille cinematekene, men også fordi at de vil rendyrke Norsk Filminstitutt sin funksjon som nasjonal fagetat for filmfeltet. Og så tar jeg da til etterretning at Stortinget da påpeker at dette skal ligge inn under Norsk Filminstitutt, og så får vi ha en diskusjon da om veien videre. Vi hadde altså da tenkt at Norsk Filminstitutt kunne ta en vurdering av dette, men jeg tar det til etterretning, det som da Stortinget har sagt at man bør gjøre. Og så det siste punktet mitt som jeg har lyst til å nevne, det har vært også veldig stor diskusjon om kring dette med plattformnøytralitet, og at man har hatt en veldig sterk henstilling til at man må vente da med å ta i bruk de nye digitale plattformene og likestille de, med tanke på at man ser på nye forretningsmodeller eller at alle kan være med på å bidra. Og det er bare en minning om at jeg er i hvert fall veldig glad for at vi har fått en digitalisering av norsk kino i Norge ved hjelp av DVD-avgiften. Så det er jo ikke sånn at det historiske utviklingen i Norge har gått hen, at det er bare kinoavgiften som har vært med på å realisere og faktisk fått til den resultatet som man i dag har. Det er sånn, siden avgiften ble innført i 1987, så har altså 447 millioner kroner kommet fra kinoavgiften, mens hele 886 millioner kroner har kommet inn fra videoavgiften. Så det er faktisk slik at en vesentlig del av det som har vært med på å bidra til at vi i dag har klart å digitalisere norske kinoene, det har vært finansiert med en annen avgift enn den som har kommet fra kinoavgiften. Så vil jeg benytte anledningen også på tampen her og takke for en god debatt. Det har vært en god debatt, og jeg ser frem til et videre gode debatter også om filmindustrien og norsk filmpolitikk i årene som kommer.